Åh, jeg skulle ønske at det var en lett måte å crafte items på i Minecraft. Hæ? Hæ? Hallo, hallo, YouTube, og velkommen til en ny episode av Luddelabben. I dag ser vi på mod som heter Easy Crafting Mod, og vi kan ta crafting recipes først. For å lage dette beistet her, Easy Crafting Table, se der, der er den. Ser egentlig ut som et vanlig crafting table, bare med litt sånn rødt i stedet. Da trenger man en redstone dust, et crafting table og en bok, og det, der får man den. Og her har vi auto crafting table, ser ganske sexy ut den også. Et grått table med noen knapper foran, og ser han er høyteknologisk rett og slett. For å crafte egg så trenger du 4 redstone dust, et i hvert hjørne, 4 smooth stone, eller finstein som det sikkert heter på norsk, stein, og et crafting table i midten, og da får man det beiste der da. Vi kan ta easy crafting table først. Det den gjør er at jeg må bare ha noen crafting materialer først. Vi kan crafte diamond tools da, for eksempel. Så hvis jeg høyreklikker her nå, så tar den opp alle items som jeg kan crafte med disse itemsa her. Så hvis jeg for eksempel nå hadde tatt inn gull, så vil den ta inn alt jeg kan lage med gull i tillegg da. Gull og sticks og diamonds kombinert. Og for å lage ting, hvorfor står diamond og et 9-tall der? Åja, jeg kan crafte, så stikt. Ja, vi kan da for eksempel crafte en diamond chestplate. Det krever jo da 8 diamonds for å lage. Så jeg trykker på den, så ser du at den har fjernet 8 diamonds fra inventoryen min. Så det er ikke noe sånn, du får ikke alt det som er inni her bare ved å ha det. Du mister det for det, men du slipper rett og slett å ta crafting recipeen for det. Du trenger bare å ha itemsa du trenger, rett og slett. Så jeg kan crafte ladder, da mister jeg sticks, ser du. Og jeg kan crafte golden leggings, da mister jeg gull. Så vi ser at det fungerer helt greit. Search mode. Den har en available og search mode. Her kan jeg søke, for eksempel så kan jeg søke på how. Da ser man alle hows. Og de røde er da de som jeg ikke kan crafte, for de har jeg ikke materialene til. Og de grønne betyr at de kan jeg crafte, for de har jeg materialene til her nede. Ikke sant? Men hvis jeg for eksempel tar vekk sticks, så ser du, nå kan jeg ikke crafte. Og hvis jeg putter det opp her, så kan jeg heller ikke crafte. Men her inne er det på en måte, hva skal jeg si, det er på en måte et lite lager, en mini-kiste, eller hva jeg skal si. Så det fungerer helt perfekt, synes jeg. Du har lagringsplass inne her i tillegg. Men da fjerner vi alle itemsa våre, og det er egentlig alt denne her gjør. En funksjon til her og til, nå ser du at jeg skrev juv her oppe. Hvis jeg skriver juvs da, så kan jeg gå med en tur, og så kan jeg komme tilbake, tralalalala. Står det fortsatt juvsa der oppe. Så det er også funksjonen den har da. Auto crafting table har da en litt annen funksjon. Det vil si at jeg kan ta ut de samme materialene som det jeg hadde i sted. Vi kjører det enkelt vi, med diamond sticks og gull. Så kan jeg lage en crafting recipe for eksempel til en diamond pickaxe. For eksempel. Så kan jeg legge materialene for det inn her, og den begynner å crafte automatisk, ser dere. Så med en gang jeg fjerner her, så kommer den i, og jeg mister materialene for det. Det er fordi at den står på en mode som heter Always On, det vil si redstone-signalene er Always On, selv om det ikke er en redstone-signal på den. Og her står det Craft With Signal. Jeg har ikke fått testet det. Men jeg regner med at det er sånn at hvis den får et redstone-signal, vi kan for eksempel koble den til pressure-platen her borte vi, så gjør vi det enkelt i dag. Da må jeg for så vidt ta ut itemsa mine igjen. Den står på craft with signal. Da kan vi legge det slik. Så da skal den for så vidt, sånn, nå fikk jeg det et signal, men den craftet ingenting. Det er litt rart. Det er egentlig veldig rart. Men det er i hvert fall sånn det skal fungere. Jeg tror den funksjonen her er litt bugga, hvis ikke jeg tar affær. Men jeg må kanskje legge det inn her også. Det er jeg som er dum. Skal vi se her. Men det blir fortsatt ikke craftet.
Det kan være at den bare craftes via en lever, det er jeg litt usikker på. Vi får sjekke det. Nei, det ser ikke sånn ut. Ok, så craft signal funker ikke. Craft without signal, den skal egentlig være når han ikke har et signal under seg, så skal den, fungere. Så det skulle egentlig ha fungert nå, i teorien. Så skulle det fungert nå. Skal vi se, ja der. Jeg må legge det inn her, ikke sant? Jeg er litt dum iblant. Craft once every pulse. Den er jeg egentlig litt usikker på hva jeg gjør. Men den fungerer, så dere. Jeg vet ikke hva den gjør. Og så har man always on da, som er den moden som jeg hadde først. Og det er... vent nå litt. Jeg tror jeg har en idé. Vent. Craft with signal. Det fungerte ikke. Åja, det er kanskje fordi han ikke har nok diamonds. Skal vi se. Jeg må teste det. Jeg er en tester, så jeg liker å teste alt. Jeg putter inn diamonds her igjen, ja. Så får vi se. Da. Fungerte ikke det heller, tydeligvis. Det er veldig rart. Det er veldig rart. Den crafted signal fungerer tydeligvis ikke. Men dette har vært Easy Crafting Mod, folkens. Husk å trykke liker og abonner hvis du vil se flere episoder av Ludelabben, og foreslå gjerne mods som jeg kan ta en titt på i fremtiden. Så snakkes vi. Ha det bra!